Ok, la oss se her. Funker lyden? Den funker som skal, ja. Nice. Bare sette på musikken tilbake. Hva ser jeg nå? Jeg skal sjekke. Funker donasjonslydene? Det er kanskje noe jeg skal bare teste ut her nå. Skal vi her. Ok, den funker. Eh, altså, funker dette her da? Hei, hva er Epic? Hvordan går det? Jeg tester ut donasjonslyden her nå. Ok, da funker dette. Ja, jeg fant et game derfra hvor jeg kan kode litt Python-koding med å lage en farm. Jeg tenkte at det kan være artig, ut ifra at jeg har hatt litt programmering før.
Og skal ha en litt programmeringstest snart også. Kan jeg ikke sette opp volumen i spillet. Skal vi bytte skjerm til spill. Ja, det blir annen bakgrunn også, så jeg kan se litt på det. Ja, og er lyden grei? Ifra hvis det er noe lyd og sånt som er litt merkelig. Yeah, nice. Getting started. This window contains information about everything in the game. You can move windows around by dragging and dropping. You grab parts of the window. You can move around by dragging inside the window. To get started, the program first go to the first program page by clicking it. Okay. All program is done in code window. Each window corresponds to a text file. You can rename the file by clicking on the text program is not running. You can execute the program directly by pressing the green play button. So you can dock a window to another window by dragging it into it. Or if it's the first time programming, the language is unlocked step by step, so you won't be overwhelmed by all the things you can do. The syntax is also similar to what of Python, which is one of the most widely used programming language in the world. So learning it is not completely wasted. If you already know Python, it's not a problem either. You will just be able to skip the early game quickly to get more interesting stuff. The two drone commands available: harvest and flip. These are function calls. You can think of functions. Ja, jeg kan litt think of run. Harvest, flip, and harvest. So harvest. Run your first program. Nice. Og så flip. Nei. Flip. Nice. Nice. Collecting grass will give you a hay. You can hay can be used to unlock loops in the unlock menu. Open the unlock menu with the button in the top right corner. Så der, ja. While loop. Da har vi unlocka første tingen, som jeg tror er while loop. Vi har unlocked the while loop and the value is true and false. The while loop keeps executing the loop body as long as the condition is true, while condition loop body. Don't worry about creating infinite loop. In execution will prevent the program from freezing. Perhaps sorely try through several harvest goals in a row. This allows you to harvest several times in one program run. However, it would be nice to harvest more than 3 times. I think the same code multiple times is bad practice. The solution is a loop. A loop is allows you to run the same code multiple times. A loop takes a condition, which is a logic value that can only be done in one of two states, true and false, true or false. Just a value is called a Boolean value. The loop and executes the code inside the loop until the condition is false. The while loop looks like this: while condition, loop body. Then you have replace condition with a Boolean value and the loop body with whatever you want to do with the loop. There are 2 constant Boolean values available. Consistents are values that never change
during the program. To create a condition boolean value is always true. You can simply write true. While false is a condition boolean value that will always be false. So you would either write while false do a flip or while true do a flip. The first will never do a flip, and the second will do flips forever, infinite loop. Normally, creating an infinite loop is a bad idea because it will freeze the program, but in this game, there's delays between each iteration of the loop, so it will cause the drone to keep doing a flip until you manually stop pressing the execute button again. Notice how the line after the colon is indented. Intentions like this is used to separate blocks of code. Just press tab to add intentions and shift plus tab or backspace to remove it. The loop will repeat all intent statements after the colon. Statements after the intent block will be executed after the loop has finished. So basically, siden vi unlocka a loop while true harvests. Med det så har vi skal vi sitte og farme i heter Hey, i hvert fall. Hey, by cutting grass. Ok, hvor mye trenger vi for å kan bare ha den her stående? Sorry. Det kan jeg. La oss se her. Hey, vi har fått en hatt. Hats. Yeah, I like a few new hat colors for a drone. Equip change hats, gray, go flip, change hats, purple hats, go flip, change the hats, green, hats, brown, brown hats. Okay. Skjønner. Hats. Jeg så nettopp på den. Yes, sure. Hats. Ja, ok. Change hats, blir det. Bare i change, ja, så change hats. Change, okay, the bit. Yes. Hats. Hats. Dots. Green. Hats. Jeg må kanskje... Nei, kanskje ikke i loopen. Så jeg bare... Ned litt da. Let's go! Da fikk jeg en achievement. Ja, det skjønner jeg. Så nå fra han har hatten. Jeg kan så bare fjerne den. Siden du trenger å bytte en gang ut hatt før loopen. Det er kanskje noe jeg kunne gjort, ja. Hats. Ja, change. Hats. Dot. Nei, ja. Hats. Dots. Skal vi si brown.
hat. Ok, da bare forandrer en gang. Og dette er vel yes. It's the speed of the loon. Speed of grade. The execution speed has been doubled. The problem is that the drone now harvests faster than the grass can grow, resulting in no harvest at all. To deal with this, if branches and the can harvest function are now unlocked, checking before harvesting. So far, we only had true and false as condition, which is of course not very useful with if. The new function can harvest provides a better condition can harvest, returns true. If the plants under the drone can be harvested and false otherwise. If can harvest, do something. The reason you can use this function as a condition like this is because it returns a Boolean value. Because it returns a Boolean value. A return value essentially means that after the function is executed, the function called expression awaits to the return value. What happens when the above code runs? The if runs can harvest is called, can harvest this thing, can harvest returns true or false. The statement is now if true or if false. Code blocks only execute if it can harvest. Now we can know if we can use if to prevent the drone from harvesting too early. Okay. Så ja, difference her en svenge. If true harvests else change hats gray hats then okay. If true it's not a okay. Greit. Tipp plussknappen oppi oppe flere vinduer. Ja. Yes. Fjerne den. If true harvest. Else var feil fordi den var tabba inn. Var det? Ok. Else change hats det er basically Python. Ja, det er bare Python-koding, dette. Straw hats. Og så do a flip. Grass. Ok, vi må kanskje ha med og se hva var Ja, jeg burde gjøre det, ja. While true harvests if
if harvests do a flip. Og da må være inline. Der, ja! Da har vi det her nå. If can. Okay, stopp det. If can harvest. Can harvest. Error, cause a runtime error. Okay. Has never been defined. You must assign a value to a variable before using it. A code line expected. Okay. Okay. It's here. Når du autocomplete, så bytter den en ekstra harvest. Aha. Ah! Harvests. Block code must be contain at least one statement. Statement can be a function called like harvest. If you wish to do nothing in a code block is passed. Needing, yeah. Ah, okay. Som jeg gjør. Huh? There's enough identification here. There must be one identification after a... There must be one after done before it to separate the new code. Use a tab key to instance a code. Can harvest. Altså fjerne den her da. Intentions here. There must be more intentions after that. Python bruker whitespace for å definere blokker via kode. Ja, det der mener du whitespace. Yes. Så den må være en til en tab i forhold til if. Så den må være, ja. Men det ser ikke ut som det holder. Ok, never mind. Ok. Ja, det er en for mye eller en for lite forrige gangen det. Det er greit.
Det ser ikke ut som den bryr seg om noe om den der. Ok. Så bare fjerne det her, ja. Du får ikke nok hvete. Nei. Kanskje ikke. Hvis du har supports. Ok. Skjønner. Så når jeg gjorde det altfor kjapt, så fikk jeg ikke noe hvete. Ja, ok. La oss se her. Se om vi kan oppgradere noe her nå. Jeg trenger logs her nå. Jeg trenger 300 før jeg får mer gress, ser det ut som. Ja, hvis jeg har det så for fullt, ja, da blir ikke jeg noe. Mens disse her skal jeg sette opp disse her nå. Da har vi litt mer tekst på skjermen å se på. Det er at det passer til her nå. Da blir det gress. Hva skjer nå? Hva er noe logg? Hva er det noe nå? Increase the yield of grass. Ok, så nå får jeg mer gress. 300. Ok, la oss se her. Aha, sant? Aha. Plants. Da er plants. Grass is nice because it grows automatically. Kjøp. Mens jeg leser her nå. Grass is nice because it grows automatically. All other plants have to be planted with the plant function. The only plants you can plant right now is a bush. You can pass the type of plant you want to plant to the function like this. Plant entities bush. Kan streamen ikke høre spillet? Å, hører ikke dere spillet? Nei, det gjør ikke dere. Why not? Det kan hende jeg hadde bytta hodetelefoner, men ok, la oss se nå. Hører dere dette? Ja, nå ser det ut som det kommer en lyd herfra. Streamen. Veldig lavt, da, ser det ut som. La oss se her. Se hva jeg tar tilbake til min egen stream. Hvis jeg bare myter lyden her et sekund. Options. Ok, da har jeg hørt det.
kan sette spillet du spiller i YouTube Studio, tror jeg. Du kan sette spillet bedre discovery. Ikke YouTube Studio. Ja, kommer ikke automatisk i YouTube Studio på en måte. Siden nå streamer via Stream Elements. Er det sånn at jeg bare starter en masse streamer? Live dashboard. Ok, så hvis jeg bare gjør det via ok. Jeg er live da på studio når jeg skal sjekke ut her nå på YouTube her nå. Så nå er jeg på YouTube Studio, at jeg sjekker på YouTube da. Og jeg ser som skal være her da. Men ja, jeg får se på det mer senere. Men bra at du sa fra i hvert fall. Jeg skal dobbeltsjekke se på det. Og så, takk for at du sa fra den med lyd i hvert fall da. Det var... Det hjelper. Folk hører på lyd og sånt, ja. Grass is nice because it grows, bush. This we plant a bush under the drone, called Klarer, to reset farm, to all grass and resets the drone position. So that's if you grow more than one type of plant on farm at the same time, you can sometimes get higher yield. You need to research polyculture to learn more. Okay. Expand the farm. Your farm has grown. The space is not much use if you can't move the drone, so there's a new function, move, that moves the drone. Move requires that you specify the direction in which you want the drone to move. There's 4 new functions: north, east, south, and west. For example, move north will move the drone. Let's go to the north. You move over the edge of the farm, the drone will be moved to the other side of the farm. For example, code will keep moving the drone north and run back to the start when it reaches the edge of the farm. While true, move north. Okay. Da ser jeg her. Harvests. Then Halla, iAlo. Hvordan går det? Og godt nyttår. Og så jeg har godt nyttår til også, Jakob. Jeg har ikke snakket med deg til sist også. While move
Hvordan var det? Yes, remove that. Godt nyttår. Nice. Jeg skulle ikke ha fjernet han, det var kanskje dumt av meg. Ja, det er det. Veldig interessant også. Relax. Plants. Hva kan det her enn så lenge? Spend. Move, ok. Jeg bare har dette her. Sida. Move, og så blir det... Nei, ikke du skal ha deg. Det er move, og så blir det sånn. North. Ok, la oss se hva som skjer hvis vi gjør det her. Ok. Ok, la oss ta her. Ok, vi går... if harvests... If can harvest then move north. Tenk litt da. Skal ha nesten. Ok. Funker nesten da. Ok. Jeg bør også prøve å plante trær også, kanskje. If can harvest, move north. Plants, entities, dot bush. Plant has never been defined. You must assign a value to available. What? Plant is so nice because all other plants have to be planted with plants function. The only plant you can plant with is bush. You can pass the type of plant you want. Plant in a function like this. Plants. Jeg må gjøre da en layer. Nei. Plants. Skrev jeg feil? Der!
Jeg skrev kanskje feil. Men nå klarte jeg å plante en. Hvis jeg fjerner myr. Altså, er det noe mer jeg kan oppgradere da? Nei. Jeg har 2 bud. Det var 20. Ok, how to do this very efficiency. Very efficient. If can harvest. If harvests lands entities dot fish did north entity fish clear nei skal ikke ha clear der vi tok ikke den while Ja, jeg vet at det ikke er veldig. While true la oss se her. It can harvest while true harvest. Ok, da var det å sitte og harvest hele tiden. True. Hvis du putter wild tree uten å breake, så blir du stuck. Ja, det er sant, ja. Ok, så wild tree det er kanskje ikke et stort oppå til det. Wild tree plants ja plants entities dot fish break move north it can harvest it can harvests pass. Der, ja! Ja. Jeg blander pass og break.
Nå samler han bare wood, ser det som. Jeg trenger ikke pass. Altså, gjerne den her. La det gå her nå. Øke speeden på den. Expand. Expand to. Your farm has expanded again. Now that height is no longer in a nice row. So you need to find a way to traverse a square grid. While with the while loop, it is not possible until you lock senses and operators. It's time to introduce the for loop. You can read all about the for loop for the for loop page. For now, you will only need to repeat code a fixed number of times. Do unflip or I range 5. Do a flip. Range n creates a range of number from 0 till n means 1, which has an element in it. The for loop runs its loop body once for every element in the sentence. In this example, do a flip would be called 5 times. The function getWorldSize is also available now. It returns the side length per farm. This way you can write code that won't break with the next expand upgrade. For I in range, getWorldSize, harvest north. It's example harvest 1 column, farm, for any size. If you're stuck on trying to figure out how to move the drone around the farm, see the hint below. Ok, da, hvis vi er stuck, så kan vi ha hint der da. Vi kan se om vi klarer det uten hint for nå. Faktisk kaster den. Kaster den. Og så kaster vi den. Den så lenge. While true plants. La oss se her hvordan vi skal gjøre det mest efficient. The for loop works like a Python called for each loop in some language, not to be confused with the C style for loop, which is a different thing. For I in sentence, do something with I. Similar to the while loop, the for loop also repeated calls a block of code. Instead of looping based on condition, it executes the loop body once each element in the sentence. Syntax. A for loop looks like this for variable name in sentence code block. Variable name can be any name you choose. It is a variable that stores the current element in sentence. Sentence needs to be some value that can be iterated, like a range of numbers. The code block is executed for every element with the loop variable assigned to that element. Sequence range, example I in range 5 harvest. This loop executes the body a fixed number of times. It's essentially the same as writing I harvest, so it's called. It calls harvest 5 times. See also break and continue. Ja, her er så break and continue som jeg visste før av, siden jeg kan litt Python fra før av. Så tror du skal få finnes. Plants.
loop north. If can harvest. Kan se. Break also stop the loop early. When the break statement is reached, it will immediately exit the innermost loop and starts running the code after a loop for I in range. Then break prints I, which means because I is 0 in the first iteration of the loop, and then the break statement ends the loop. It also works in while loop. While true, if can harvest break, this code runs while loop until can harvest is true. It's the same effect as while not can harvest pass. In nested loops, break always exists in the most loop. For I in range T, for J in range 10 break. This is never printed. This is printed 10 times. Okay, so så hvis vi bare kommenter ut dette her nå, siden jeg vet at det her blir bare kommet ut, så vi bare har det senere. Så bare. For I in range 3. Okay. It can harvest break move east plants and this dot bush så okay, så det går okay. Harvest. Så fjerner vi break. If can harvest. Okay, yeah. If can harvest. Harvests. Den skal vi move north. So break it down, move east, plant empty bush. Vi kan nesten, ok. Ok. Jo, det er best det jeg spurte om å gjøre i hvert fall. Ok, da. Hvordan går det 3 ganger opp da? Så at det går 3 ganger, og så
it can harvest, move north, den gjør. No, vil ha my handy guide. In loop. Okay, so while true move north harvests Quran north loop prints. So, or I in range. Sure. Yeah. Stjärna, så har vi den där. Nu harvests. Og så kan jeg definere I på en måte. Oi, hvordan funker dette her da? You must be called on. Ja, jeg skjønner det. Der. Du vil tids. Og da kan ikke jeg harveste. Tre. North. Funker dette? Range 2. Range 1. North. While 3 move east for I range to move north. Okay, while 3 move east
for I in range 2. Move north. Så det blir kanskje sånn da. Or there should be any code here. Se, du vil ha her. Ok, da får jeg i hvert fall... ja. Hvis jeg forandrer deg til ene. Hvis jeg forandrer deg til T, hvor mye går det da? Ok, da kan jeg i hvert fall gå over alle plasser. Til if can harvest før move east. If it can harvest. Det er ut som du får han til å gå ned til venstre før du starter. Ja. Så hvis vi sier clear error, det må være sånn der. Du skal attack hit. Kanskje ikke det var ikke jeg clear enn så lenge. North plants empties.push plants der også can harvest. Da! Nå har jeg masse lag. Men hvorfor tar han ikke hei? Siden her, du kunne alltid hei, men han tar ikke heien. Rart. Du kan fjerne den første i Can Harvest. Ok. Go through Harvest. Da han skal stikke ned, og så da kan han stikke ned. Og harvest. Men nå får vi bare logs da, eller begynner med det? Nå får ikke noe hei.
For ja, lager får vi hay og wood. Ja, det er derfor jeg hadde en harvest før, men han tok ikke harvest, tok ikke høyen før. Så hvis jeg hadde harvest her, da skal han harveste før jeg... I teorien nå da, er at det skal aktivere hele tiden. Den skal harveste på all heien og alt den finner her. Og så vil den gå east. Så på Iron Range, da skal jeg gjøre det 3 ganger. Gå nord, og så skal han plante en buske. Og så om han kan harveste, så skal han harveste. Og så bare aktivere den 3 ganger til. Så i teorien så skal den finne hei til slutt, siden det kommer hei her nå. Men... Har du ting å sjekke? Jeg tror ikke jeg har... Jeg tror ikke jeg kom med så langt i Takk igjen da. Jeg tror jeg må level opp for det. Jeg tror det er... Hva det heter da? Det er kanskje ikke ut da. Jeg kan sjekke. Har vi... Positioning. Det skal være en mulighet, men det skal altså være et Takk tree her nå. Get costs. Har i hvert fall debug. Nå har i hvert fall debugget. Sometimes your code just doesn't work, and you need to find out why. There's a couple of tools to help you do that. Sikkert XI, ja, det er sikkert XI som posisjonplassene. First is to execute the program step by step. You can go into step-by-step mode with the button next to the execute button or by setting up breakpoints. Breakpoints can be added by clicking on the breakpoints panel on the left code. Jeg vet at jeg bruker Visual Studio Code med programmeringen. Det er akkurat det samme der nå. Hva du trenger for å unlocke den? Jeg tror det må bare komme... Jeg trenger bare kanskje masse hay og wood og så bare gå lenger og lenger ned. When execution reaches the line where the print breakpoint is, it will automatically switch to step-by-step mode. When you move your mouse over a variable, its current value is displayed. The print function can also be very useful. If you write any value passed to it, directly into the air. Example. For jeg så den som en upgrade-valg. Ja, jeg også tror jeg så den, ja. Jeg visste at det var et valg. Jeg har sett litt på en annen stream som har spilt litt her nå, som var hvordan jeg fant til det spillet. Og jeg synes det var veldig artig og sånt det, og så har jeg lyst til å prøve det ut. Og også på grunn av at jeg har også en prøve i Python, så det er greit å kunne også. Prøve å gjøre lekser til en hobby. Det har vært nice. Into the air. Example, prints 020, prints 024, prints true or false, prints can harvest, prints current position, print gets post, prints current position gets get post I, get post E. The print function prints the value directly into the air and on the output page. Writing into the air can sometimes be a bit slow if you want to print a lot of values. In this case, you can use the quick print function which prints only the output window. The output window can also log warning and errors, so if something doesn't work as expected, it can be useful to check that.
When execution stops, the output is also written in the output.txt file in the game's folder output.txt. Og det åpner faktisk output.txt åpner faktisk notebookene min. Greit. Der er posisjonene i debug og det. Ja, det er det. Så jeg synes man kan finne posisjonen i debug nå. Så vi da, yes. Hva var du nå igjen? Du var den, vi kan greit ta den. Den. Så hvis du sier print get størst hos x It's a valid expression. What do you mean? Greit. Sjekk om du kan bruke det igjen da. Du kan planebuske på ei rad hvert på andre. Den vil ha, eller, ok. Print, get, plus, x, so the valid expression. I mean, ja, det vil ha sånn. Ja. Hvis det blitt sendt til loggen min her? Nei. Jeg er ute for loopen. Jeg guess jeg kan prøve å integrere i loopen. Ja. Error unlocks sans must be unlocked before these can be used. Vi må unlocke sans først. Før vi har lov til å bruke print-funksjoner. Sans. Hvor er sans da? Her er vi unlocka for operatør. Du kan printe, men ikke hente X7-en din. Ja, jeg kan printe, men ikke hente på X7. Men jeg må ha sans, og hvor er sans? Det er simulations. Her er sans. Vi må ha det inne. Vi må ha 100 harvest. Men først må vi også ha operator.
Operators. Arithmetic operators. Comparison operators. Boolean operators. Not all numbers in this game are floating points numbers, so all arithmetic operators are floating point operators is defined. You just floor the number and after the division. For sign pet operators, you need to unlock the variables unlock. Introduction operators allow you to compare, modify, and combine values. Arithmetic operators are used to form common mathematical operators on numbers. The comparison operators are used to compare values. The result is always either true or false. The logic operators, also called Boolean operators, not and or, are used to combine truth values. Arithmetic operator are used for both additional and subtraction, used for multiplication and division. It's the same thing as, but result in is floored, rounded down to the next integer. Godterijenten is the modulo operator, also known as a remainder operator. It's essential divided into two numbers and returns a remainder. You can also think of it as repeatedly subtracting the right number from the left number until the remainder is less than the right number. Godterijenten is the power operator. Comparison operator. Entities push items on entities push equals to false. Average to true. Can only be used on numbers. They check if the left number is smaller or equal, bigger or equal, smaller or bigger than the right number. True, false. Logic operator, not simply inverse the value, not false equals to true, not true equals to false, and evaluates to true only if both values are true. True and true equals to true, true and false equals to false, false and false elevates to false, or elevates to true if at least one of the values is true, true or true equals to true, true or true, false equals to true, false or false equals to false. Godterijenten. Da har vi operator. Har hej en value. Altså, hva heter det? If can harvest equals if can harvest is the same as plants Nei, det høres feil ut. Altså her, er det noe annet jeg kan oppgradere da? Jeg må bare ha mer pay, så har jeg i hvert fall XY operator.
Ok, jeg må bare ha mer hei. Nå får jeg bare logs. To harvest mot east. Hvorfor? While true harvests east. Jeg får ikke ordre til å harvest igjen. Ja, nå vil jeg harveste. Så jeg kan fjerne din da. Nei. Må jeg ha harvest her også? What? Hvor mye var sands? Ok, da har vi sands. The drone can see now. Drones get plus E and get plus I returns the current X and E position of the drone. At the start position, they are both null. The X position increased by 1 every tile towards east, and the I position increased by 1 every tile towards north. Num items returns how many of an item you have. For example, num items hey returns how much hey you have. Get entity type and get ground type returns the type of entity or ground that is under the drone. Do flip if you are over a bush, if get entity type entities bush. Ok, nå har vi entity types. Det jeg prøvde å tenke på i stad. Men nå kan vi klare å se det. Do flip. The non-keyword is also unlocked now. None is a value that represents that there is no value. For example, a function that has no return statements will actually return none. Get entity type returns none if there's no entity under the drone. If you want to find out how many of particular unlock you have, use the num unlock function. For example, num unlock speed returns number of speed groups you have. Num unlock sands return 1 if sands are unlocked and 0 if they are not. You can also use num unlocked on items, entities, or ground. This will return 1 if it is unlocked, or otherwise 0. Be careful, num unlocked carrots will return the number of times it was unlocked upgraded. Num unlocked items carrot will only return null or on, same for other plants. Ok. Nå klarer vi å se. Så både nå, sånn at vi har både sans og operator, så skal vi klare å gjøre koden vår enda mer bedre.
Så hvis vi skal ha bare planter her nå, eksempel, wild true harvest, wild tree harvests, smooth harvests. Vi kan bare ha den her marked down enn så lenge. Og så lage en ny kode. Fjerne den enn så lenge. Move vision x equals 1. Define to move assign probably equal to valuable before using it. And first plus e plus 1. Okay. While while in while in plus x harvests for I in range 3 harvests så while in was x 3 move in was i1 Funker ikke det? So has that been defined? Just assign a value. Must never be defined. You must assign a value to available before using it. Okay. Let me give a value. Okay. Plan plus x plan
Ok, så hvis vi bare tar inn det in plus x equals to harvest. Det, nei, eller så er det veldig ja, selvfølgelig det vil ikke gi mening. Hvordan gi en value? Og se her. Ja, det må være her. X. Ok, vi må finne opp pinner her nå. It runs the code of the drone. Six, 0. Equals to not the valid statements. Da har jeg ikke en valid statements. Enda. Bare peke på her nå. Ok, la oss prøve dette her nå. Ok, det er ikke en valid statement. Dette er valid statements. Can't assign a value to this expression. Greit. That's not been defined. What? Gets the current x position of the drone. The x position starts at 0 and must. Okay. If get entity type
er samme som hei. Entities.hey .hey grass harvests da skal vi harveste og så skal vi move for I in range 3 move north nå må den gå 3 ganger opp harvests vil han gjøre dette her samtidig well it's while and the while and det er noe du burde begynne med functions. Ja, sikkert snakke jeg må gjøre functions, ja. Og se her. Jeg har den fra før av. Altså, litt mer functions. Det var vanskelig veldig kjapt der, men det gikk jo kjapt over også, altså. While se her. While through
get entity harvests. Og så breaker vi den. Ok, nå ser vi having range der, slå den. Ok, dette er noe som funker denne veien. Nå spørs hvordan, nå som vi har et sense og operator, hvordan lager får vi get entity med sånn her på toppen. While get entity type while position equals 3 while x equals x plus 3 mid east okay. Colon is suspected. Greit. Her, kanskje? Plus equals 3. En bak. Sånn, så pass. Ok, nei, det er ikke pass, men det er break. Ok. Continue. Jeg stopper på grunn av at det er ikke en gressblokke. Du vet ikke hva du skal gjøre hvis det ikke er en grass. Grass, harvest. North harvest. If you get an address for I in range T, if you get into type anti-grass for I in range 3, move north. While if get entity type equals I entity this bush or caps ok, nå kunne jeg alle si at jeg klarer å
til å bare harveste få buskene der nå. If you can rush harvests. Skal bare ut av en svenge. Why are you stuck now? While true if get the grass. Siden de der i wild true. While, okay. For while false tydeligvis så harvests what? Hvorfor press move north. Så det fjerde litt da. Okay. Archery if x equals to 3 harvest plants dot entities entities dot bush plants dot bush to find if what? Function get those and get the current of the drone at the start. Okay. Let's start up. If get logikken min feil. Forstår det feil. It gets position X
if drone print gets cos x da på 1. While 3 harvests. Okay. While 3 gets move y3 for I in range h3 move north while gets position x is equal to 3 move east. Vi skal ha en sånn der, ja. Vi skal opp der. Vet hvorfor du aktiverer vi klarer å aktivere den her nå. Ok, det er på et steg videre. Vi klarte å få get position X til å funke. Eller bli trigget. Her er han i posisjon 3. Men break. Pass, kanskje. Kanskje pass. Why? R2 for I in range 3, move north. Wait. 3 harvests. If can harvest.
Gjør sånn her. Da får jeg for mer hei igjen. Move east. Okay. Da tror vi hvis vi gjør det her. Hæ? Prints gets get position X. Nei. Break. Farm 1000 hay. Let's go. It's Prints. Ok, la oss bare ta det på toppen. Så at nå går det bare is, ja. Ok. Skjønner. Skjønner. Det gir mer mening. Jeg er bare dum. White tree for iron range. You can harvest, move north. Break. Er det ikke annet jeg kan upgrade for å få andre ting med? Ikke på gulrøtter. Carrots! Before you can plant carrots with plant entities carrots, you have to till the soil. This will change the ground to ground.soil. To till the soil, simply call a till. Calling till again will change it back to grassland. Planting carrots costs wood and hay, and these items will be removed when calling plants entities carrots. You can see the cost of any plant on its own page. Base growth on time, can grow on soil, plant costs. Ok. For å få en gulrøtt, så må det være en hay og en wood. Jeg må se her. Vi kan til å begynne med watering. Jeg vil se om jeg klarer å få til koden her nå.
while 3 for I in range 3, if you can harvest, move north, break, move, move, east, jeg skjønner ikke, why no go east? A break out of loop and continue executing the statement after the loop. If there are nested loop, this will always affect in the most loop. While loop, you have elected the while loop and harvest true or false. The while loop keeps executing the loop body as long as the condition is true. Executing the loop body as long as the condition is true. While condition loop body, don't worry about. Okay, så den vil bare fortsette. Condition is true. Hvordan kan jeg breake den da? Pass, kanskje? Nei, jeg kan ikke med pass. Does nothing can be useful because empty code books aren't allowed. Continue. Immediately continues with the next loop iteration if there are nested loop. This will affects in the most while loop. And the values true and false. The while loop keeps executing the loop body as long as the condition is true. No variables. Okay. Continue. Move east. If gets equals tre move two. Nei, det er I. Nei, X if then harvests elif move north. Ok, vil det funke? Nei, jeg må ha dobbelt lik. Og så en sånn bakom. Og så må den være her, og så må den også være der. Not a very good expression. Den må være inne her. Else.
det her. Jeg gjør ikke ganske kjapt her nå. Sånn. Ok, så jeg kan ikke gjøre dette. MIDI continues with the next loop iteration. Så hvis jeg Okay. New north. Jeg skjønner ikke hvorfor ikke jeg går videre her nå. Break. Og så gjør jeg sånn her. North. Break. If gets. Jeg vil gjøre klar når jeg klarer å finne ut av det. X er samme som 3. Plants and the plants.entities ok, hvis vi tar bush og carrots. Plants. Bush. That's carrots. Plants entities dot bush break curry move north. Okay, så
Ok, hvis vi fjerner denne her. Ok, da... Hvis vi fjerner break på disse. Nei, ok, vi trenger break. Break. If harvest move north. For I in range 3. Ok, da tror jeg vi har skjønnet litt mer dette her, egentlig. Da kommer vi dit, og da breaker den i... North... Jeg sjekker om det bare går der nå, men ok. Og så skal vi ta en gang hvor den går east. Move east. Jeg var ikke litt sånn at den skal gå 3 ganger. Ok. Den gjorde det. Da... ok. Det vi gjør da, at vi break, og her har vi move east en gang, og så har vi move east. I stedet for loop. Ok, så da tar vi while through statement igjen. Move der, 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 der. Break while through. Og så sånn. Der, der, der. Der. Break. Continue, kanskje. Continue.
continue. Ok, så jeg må ha break for å ødelegge, for å gå til neste. Og break. Og da blir den stuck her. Og så vil den ikke gå opp igjen. Så in range 3. Harvest. Plants, carrots. Wild tree, move east. If 3 plants, if can harvest. Harvests or I yeasts. What's that? Funker nesten. Break. West. Ok, så de stuck der siden det plant carrots. Hvordan så alt dette går ikke med, det jeg forstår? Så det som var sant at var ikke kode i disposisjon av 3, så plantet hver carrots, og så bare fortsatt med det her da. Greit. Hvordan break det da? Hvis det på at vi tror at vi på den plassen igjen, så vi kan bare skippe det. Så får vi se om alt funker.
funker som det skal, da. Your code triggered a warning. Click the icon to view details of the output window. Ja vel. That's entities carrot on grassland in plant entities carrots. Ja, siden den plassen jeg prøver å plante, det er vel grass. Ok, jeg får i hvert fall bare én warning. Kanskje ikke while-loopen vil være mest effektivt her, da. Kanskje, se for meg. Ja. Ok, da prøver jeg å fjerne archery while gets entity done is equals to 0. Så 1. Da må jeg nesten fjerne dette. Da fjerner jeg alt da. Det går fint. Plant. Harvest. While it was one, harvest, and then move north. Og det der funker? Ok. Wow, ok, dette funker. Det er bra. If can harvest og jeg må til på carroten som er til ground. Derfor jeg fikk error i stad. Siden jorda var ikke til. Ja. Can harvest.
move north. While er samme som to. If can harvest best, og så plants entities dot carrots move while I in range 3. For I in range 3 move north move og så break. Vi vil continue. Nå bruker ikke jeg wild true statements. Det var en måte å sjekke ut på, det er å teste ut, I guess. Move north. Oppå her så går vi, sier vi move east. Continue, move east, while jeg kan ikke bare copy-paste dette her for meste. Bare fra litt ned, find range, if can harvest till plant carrots. Her skal være en bush. In range. Da har vi en error på alle sammen. If du skal ha en sånn, du også skal ha en sånn. Never mind. Jeg må breake. Break.
break. Kommer til din da. Og så må jeg sikkert ha et space. What? Ah. Det er veldig... What? Det er av og til. Ah. Hvorfor? Why? Prints, get Hvorfor er ikke du... Try removing it or put it in a new line. Oi! Pass the function as an argument to a function. Okay. Så jeg fikk en achievement i spillet. Okay. Men du er ikke Mark som lytter. Ok. Hvis jeg bare skal vi get Fusion I. Ah! Ah, da forstår jeg.
Print get der, skal ha der. 2. Da vi på 2. Men hvorfor oppdaterer den seg ikke? Siden den går opp. Posisjon skal gå opp en gang. Det er y-verdien. Jeg blander x og y. Ok. Det forklarer jeg. Jeg blander x og y. Hæ? Men dette er x-aksen, dette er y-aksen. Så... Ok. Wow, ok. Og her y-en kommer inn. Wow. Cats. Oi. Jeg vet ikke om disse her nå. Equals to 3. Move driver east, tror jeg. Ja. Og east. Så fjerner vi den. Wow. It's det er samme som 3 move east. Ok. La oss ha det som en breakpoints. Så har vi litt mer kontroll kanskje på hva alt gjør. Ja. Altså... Men x-aksen
blir det som en ny typ. Well. Okay. If istedenfor while, så sier vi om som en if. Vi har ikke fått noen carrots. Hello here. Carrots. Det var ikke det jeg mente å gjøre. Ok. Vi caller til her nå. If Ok, nei, vi kom oss aldri til det. Ok, vi kom oss aldri til det punktet. Det er vi stuck her nå. Hva er det jeg ikke forstår da? Ok, bare for artighet, la oss bytte om Y- og X-aksen. Og så ser vi hva det vil gjøre med koden. Ja, vi kan begynne å bevege litt mer da. Den gjør ikke... What? Yes. Jeg tror det blir nok harvesting for i dag. Vi har fått over 1000 hei. Så tusen takk for alle som så på. Så sier vi tusen takk og ha det bra.